Mark Wahlberg og regissør Peter Berg team opp igjen med nok en utrolig amerikansk film. Er dette noe bra da? Alright, dette er en film som kommer til å bli veldig lett å anmelde. Det var noen ting jeg lo av. Og filmen var jo veldig kort. Han var bare i 1 time og 30 minutter, cirka. Men problemet mitt er at jeg tror ikke dette her er en film. Jeg tror dette her er det som ligger igjen av en film etter han har blitt slaktet og gjort klar for preparasjon, og så har de liksom kuttet det opp og lagt i en boks og sendt det ut til en gjeng med sultne publikum. Fordi dette her var kanskje en idé for en stund siden, men det ferdige produktet er så tydelig at har blitt revet i fillebiter og suttet sammen på en måte som ikke gir mening i det hele tatt. Det er en historie som er så ufattelig og vanskelig å følge med. Jeg sitter der og ser på filmen og tenker, hva er det som skjer nå? Så plutselig, oi, og nå var det en ny scene, oi, oi, vent, hæ? Nå er det en ny scene igjen, oi, ny scene, oi, oi. Karakteren er halvveis gjennom setningen sin, opp, ny scene. Og jeg sitter der og bare, hva er det som skjer? Vi hopper frem og tilbake i tid. Vi hopper fra inn og ut og frem og tilbake, og den karakteren og den karakteren. Og ja, jeg vet at det høres gjerne ut som jeg forklarer en vanlig film nå. Men måten denne filmen gjør det på, måten filmen beveger seg fra en lokasjon til en annen, fra en karakter til en annen, fra en tidsperiode til en annen, er så ufattelig, ubegripelig forvirrende, så at det er vanskelig å følge med. Og en ting som gjør at dette her skjer, er jo redigeringen. Altså redigeringen i denne filmen her er muligens noe av det verste jeg har sett. Det er ADHD-redigering på full blast. Altså jeg vet ikke om dere har sett Taken 3, men det er en scene i Taken 3 hvor Liam Neeson skal hoppe over et gjerde. Og i redigeringen så har de redigert det sånn at de har filmet det fra sånn 40 forskjellige vinkler, sånn at når han hopper over, så redigerer. Så blir det sånn super mange kutt, ikke sant? Og det er litt den situasjonen vi har i denne filmen her. En karakter vil være midt gjennom setningen sin, og så plutselig redigerer han sånn at han plutselig er her, så er han her borte, og her, og her, og her, og alt går liksom sånn, og det er hele filmen. Dette er tempoet på filmen. Kutt, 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 kutt. Og det er så mangel på lengre tagninger at jeg sitter der og bare, måtte du kutte halvveis under den setningen der? Måtte du kutte til en vinkel fra liksom langt bak i et hjørne, bare for at vi skal se to karakterer som sitter og preker? Altså det er liksom, det er så ubegripelig hvor mye rot er i denne filmen her. Og det er muligens det mest rotete greiene jeg noen ganger har sett. Så jeg vil bare si det om Mile 22, at dette er en skikkelig bånd i bøtte og actionfilm. Det er søppel som er vanskelig å se på. Det har action som er veldig blodig og mye banning og overdrevet, men kamera er så shaky at du får ikke med deg noen ting som skjer. Cinematografien er rotete og grå og kjedelig. Skuespillerne er veldig uinspirerte, og mange av de, som for eksempel John Malkovich, ser ut som han liksom har fått betalt for jobben og bare, ja, jeg skal bare si linjen mine, så han snakker liksom litt sånn som dette. Og det er så dårlig levering av linjer at jeg klarer ikke å ta det seriøst. Så denne filmen her har ufattelig mange problemer, det er noe sant. Men hadde han vært underholdende på en sånn så dårlig og bra måte, så hadde jeg gjerne tilgitt han litt. Og han har et par øyeblikk hvor jeg sier bare, ja, det var litt morsomt. Men det er liksom, hele resten av filmen er bare deprimerende å se på, fordi det er så rotete. Og jeg følte meg nesten litt stresset og litt sånn, jeg følte ubehag av å se på denne filmen her. Mile 22 får derfor en sinna filmkos ifra meg. Det er muligens noe av det verste. Det er faktisk den verste filmen jeg har sett i år. Så mitt spørsmål til deg i dag er rett og slett, hva er den verste actionfilmen du noen gang har sett? Gjerne legg inn en kommentar i den gode gamle kommentarboksen, og gjerne skriv litt hvorfor. Hvis du likte denne anmeldelsen, gjerne gi den en tommel opp, og abonner på kanalen for nye videoer hver eneste uke. Mitt navn er Thomas, dette her var Filmkos. Og vær så snill og gi meg en god film, for nå trenger jeg noe som er bedre enn dette søppelet her, altså. Åh, det var så dårligt.